Bunlar zaman Şeto, nasıl halen B'den bir ya klokka 22.23 mi? Jeg har vært på i 13 sekunder. Åja, det er forsinkelig også, ja. Ja. Gjør det, tar du sifra på Face, eller? Nei, det funker her. Er det noen som hører at jeg prater her? Det er jo himla forsinkelse her også. Er det noen som kan høre meg? Nå har jeg til og med en røyk innimellom her, ja. Er det noe lyd? Superlyd nå, så bra. Som sagt, det var to, altså det var jo via litt ølbikkja og mest huldre som fikk meg interessert i dette her gamle gårdsølet tradisjonsbygginga. Og så fant jeg helt litt tilfeldig to videoer på nettet om steinøl, og de ligger, skal ligge linka under, skal legge, de ligger ikke her nå, men på den andre forrige hadde ikke vel. Og så fikk jeg veldig lyst til å begynne å se litt av hva dette var for noe. Og fant egentlig, som sagt, så er det jo litt rann i de bøkene her, men ikke veldig mye. Så har Lars Marius en blogg, hvor det ligger to blogginnlegg, hvor han sier en del om steinølet. Og egentlig så er det vel veldig lite man vet om det. Så det er litt rann å prøve og feile. Skal vi se, så jeg har altså, som sagt, jeg prøvd å lese meg på det lille som finnes. Og så, da må vi jo kanskje prøve den første da. Setter vi den til side, og så tar vi og begynner på. Når jeg brygget dette her, så... skal ta bryggeprosessen etterpå, men da ble det jo, hadde vi en god del liter med einelåg igjen, så vi tok de 15 literene, og så heldte vi over etter at vi hadde fått ut det vi skulle, for da å få det som heter da spissøl, eller tynnøl, eller hva de heter for noe, så denne her er sånn, jeg målte vel, det der har vel omtrent en rundt 2%, og den er jo relativt, relativt flat i farven og sånt nå, så det, men så er det dette her, jeg har jo, det er jo for så vidt ikke et oppskåk denne her, for jeg har jo hatt det over på flasker og på fat, så egentlig så var oppskåka for to dager siden, men jeg bare lukta, ikke smakte. Skal jeg prøve å følge med hva som folk skriver i chatten her også nå da. Det er altså, det lukter som en pale ale. Jeg skal si litt mer om oppskriften og prosessen etterpå, men det lukter en pale ale. Men det er en lukt her som jeg aldri har hatt før, og jeg greier ikke å beskrive den. Det er ikke brent, det er ikke, lukter ikke bål som jeg tenkte at det kanskje kunne gjøre, men det lukter, er et eller annet som jeg ikke helt greier å sette av. På. Nå er dette her også
kokt da, for jeg turte jo ikke også å la være å koke det, for det så mye greier opp I dette greiene her. Så det, du har heller ikke den råøl-lukta. Og så det smaken da. Oj. Dette et tynt øl. Veldig tynt. Men det en... Det smaker pale ale, men det også en... Det litt rande... Nå huser jeg ikke akkurat på smørbok karamell lukter, men det lukter litt rande og smaker litt rande karamell. Og dette her sånn, det kunne jeg godt drekke ganske mye av på en varm sommerdag som jeg slo høye, altså rett og slett. Det en tørstedrikk, faktisk ganske godt. Tynt, veldig, veldig tynt. Oi. Det ikke noe bål. Jeg tenkte kanskje at det kunne være en bål, en røyksmak på det, men det det faktisk ikke. Interessant. Oppskriften på dette her også, jeg regnet litt, for det første så fikk jeg tak I da en sånn kjele, sånn som ølbikkja har. Omtrent identisk, fant den helt tilfeldig for 2 uker siden på nettet, 400 meter fra der jeg bor. Jeg hadde egentlig da tenkt å bruke et 50 liters melkespann, for jeg har ikke trespann. Men I og med at dette her dukket opp, da, som jeg fikk vært bort for å hente eller kjøpt, og da valgte jeg å bruke den I stedet for å herpe et melkespann. Hvis jeg får tak I et trebøte en gang, så vil jeg helst også ha det, men man må bruke det man har. Hadde opp I 10 kilo med malt, domenmalt fra malteriet, to rads gammel norsk korn. Jeg tenkte at det da skal være tradisjonsbrygging. Ja, det nesten farven til smørbok også, faktisk. Og så hadde jeg oppi det, og så hadde jeg regnet at jeg skulle ha en sånn cirka 30 liter med væske oppi, selvfølgelig da einelåg, som jeg da koka på altså I bålpanna over der som jeg varmet steinene, og på grainfaderen, så jeg hadde brukbart med einelåg. Og så hadde jeg oppi da varmet det opp til cirka 80 grader for å ikke bruke steiner til å varme opp vann, det så jeg ikke noe grunn til å gjøre for det, da hadde det blitt så mye steiner og tatt mye mer tid så futtet det oppi og så helte på 30 liter vann og da visste jeg at da ble det tjukk grøt så jeg måtte ha oppi 7-8-9 liter med einelåg til for å få det da så at denne her rørepinnen, den skal jo bare sånn visst nok sakte ned. Den skal ikke stå stille. Noen sier at den skal stå stille også, da, så det litt delte meninger om det. Men lot da dette her, og da gikk temperaturen ned til cirka 60 grader. Så da begynte vi å kjøre I et par, tre, fire steiner fra børjana for å få opp temperatur til sånn 65-67 grader. Det ikke noe millimeter brygging, det greiene vi dreier med sånn, så, og det var, men det funket, det så ut som det var en vulkan nede der. Det fresa, og det bobla, og røyk, og I hele tatt, det var mye. Og holdt dette her da en cirka en times tid, måtte hele tiden ha på noen steiner, for å opprettholde varmen, så neste gang så skal jeg isolere den kjelen jeg bruker, for å slippe å få så mye lekkasje av varme. Temperaturen var veldig variabel oppi der, så vi drev og rørte hele tiden. Det jeg ikke sa noe om da, at I bånd av denne her sånn, så putta jeg hadde et 12 mm høl I bånd, og så putta jeg en pinne gjennom den, så det gikk an å regulere for å få ut etter hvert.
kjørte vi da einer på der og la flate steiner oppå som et filter. Og det filtret her, det funket vel nesten ikke maltrester når vi tok av steinene når vi hadde tømt ut all malten. Så det var litt moro å se at det filtret funket. Og ikke noe problem med å få gjennomrenning. Så tok vi da ut helt over i ja, altså, i og med at vi hadde hatt alle disse steinene oppi her, så turte ikke jeg også la være å koke det. Så vi overførte det til grenfaderen og kokte der. Jeg har sett i ettertid nå at folk sier jo det at det helt greit at det bare du får over på 80 grader en stund, så det pasteurisert, men neste gang så tror jeg kanskje jeg kommer til å også kjøre det på 80, altså som et råøl i stedet. Tretøner i på Måløy, ja, ok. Da må vi finne ut av det. For det hadde vært litt moro å få til det. Det der var ikke gærent, altså. Steinene varmet jeg da i bålpanna. Det funket egentlig veldig bra. De som lå underst, nederst i den bålpanna, de var omtrent røvledane. Jeg brukte pellet stein ned på, eller bonden har pellet stein ned på jorda her, så jeg brukte altså sånn type altså 8, 10, 12 centimeter stein her, og de ble helt røvløvende, og de fleste sprakk, krakelerte rett og slett. Men noen holdt seg hele, men det var ingen som smalt så at det spruta vann eller noe som helst, det var bare sånn, sa det. Og så dette her funket jo veldig bra, og så hadde vi da kjøling med type som jeg lærte da når jeg var på Norsk Kornølfestivalen i fjor, melkespann med da slange rundt som var tatt høl i, og det kjølet ned på fra altså 95 grader og ned til 30 grader på ja, 10 minutter og et kvarter, så det gikk veldig kjapt. Skål, ja! Da tenkte jeg skulle få da det som jeg har smakt av en utvannet versjon av nå. Så da skal vi på den. Steinølet hadde jeg ikke karbonert på noe som helst måte. Denne her har stått på fat i kjellertemperatur på 16 grader med to bars trøkk i en, ja, 8 timer. Ørlite grann kullsyre. Men jeg tror ikke det skal være så veldig mye kullsyre i sånn øl. Nei, det er for så vidt dødt. Nå har vi kommet til smørbokavdelingen. Det er karamellisert, det greiene her også. Det er godt øl. Det er karamellisert. Det er sånn pale smak på det. Noe bål eller røyk. Så jeg ser det at dette her er moro. Men som sagt, altså, det hadde vært litt moro. Altså, neste gang skal jeg gjøre dette her som et råøl, for da får hun litt, innbiller jeg meg litt mer fylde. Hvis det er noen som har noen meninger om det. Dette her er faktisk ganske drekkelig. Interessant. Det som jeg kanskje kan samle litt her, altså jeg er jo som sagt ikke noen millimeterbrygger på noen som helst måte, og jeg gjorde jo som disse kara gjorde visst nok i gamle dager, jeg tok en neva med sashumle oppi her, i koken, og jeg tror jeg skulle hatt de, kan godt ha i ørlite mer bitterhet.
Så kanskje jeg skal ta to never neste gang. Ja, Jøkel, jeg tror også sødmen litt mer... mer ja, eller at, det, sånn sødme, at du får litt mer sødme på råølet, for her det ikke sødme, altså. Men likevel så mangler den litt grann bitterhet. Ja, men det her var... Dette her var rett og slett moro. Og det altså, jeg skal, det flere av dere som får det tilsendt, som skal få lov å smake på det. Ja, Stiv Kuling, jeg ser også, tenkte jeg også, egentlig hadde jeg da tenkt også å ikke lage humle til, men jeg hadde tenkt også å henge en, når jeg tappet det ut av kjelen, da hadde jeg tenkt å henge en påse med humla i under, så det rant gjennom det. Men så ble det litt hektisk, og så fikk jeg ikke laget noe opplegg for å henge den der, den påsen. Men det skal jeg få til neste gang. Det jo... Det pent øl, da. Det uklart. Og det skal det sikkert, skal sikkert aldri være klart heller. Det en ølliter av øllille grann med karamellisering. Og så tror jeg også neste gang jeg skal prøve han som jeg skal legge link til, han er i Latvian som laget steinøl. Han tok jo noen av steinene, så tok han ut av bålet, og så børsta dem reine, og så heldte den på mel på, selve, på den glovarme steinen, så at det ble jo helt svartbrent, det melet. Og det satt nok også en sånn karamelliseringsfag til ølet, vil jeg tro. Det hadde jeg egentlig tenkt å gjøre, men det fikk det ramlet bort i alt sammen. Så det også en ting jeg skal prøve på. Jeg skal brygge dette ølet her en par, tre ganger nå, før Kornølfestivalen, for det sånn type øl jeg skal ha med oppover der. Ja, det moro. Hva tror dere om sånn type brygging? Det var man røyke, jeg tror. Også et annet, en annen ting jeg skal forberede eller gjøre annerledes neste gang, det at jeg, nå hadde jeg en sånn, skal vi se, jeg hadde en, altså en sånn grøftespa som jeg brukte til å ta steinene over fra bålpanna så over i dunken, og der skal jeg få laget meg en ordentlig sånn ordentlig tang for å få tatt de steinene mye enklere for en eller annen, historielaget har jeg sånn smi her oppe, så jeg tenkte jeg skulle opp der og høre om de kunne ta noe jern og få smidt en sånn ordentlig steintang eller smetang eller hva det heter for noe. Ja, tradisjonsbyggeren eller Jørgen sier at hadde jeg brukt steiner til oppvarmingen av egnelåget nå, så ville jeg fått kraftigere karamellisering. Det kan gå til henne, ja. Og det ikke noe veien for å gjøre det, for at jeg prøver varme 20 liter vann med steiner i en kjele, en vanlig kjele. Og det, jeg fikk opp temperaturen opp til nesten kokepunkt i løpet av bare noen få minutter. Så det kan jeg tenke meg å prøve på, ja. Nei, Henning, dette her er ikke neipa. Kan kanskje ligne på en neipa, men ja. Ja, det er så varmt oppe i bålpanna, så da må du ha kroppen så nærme. Så det går ikke stivkuling, rett og slett, tror jeg. Nei, dette her var moro. Tok jeg ikke en steinøyling?
Skal jeg bare mille ut en øl her? Jeg tenkte du kunne se forskjellen i fargen på det ser du da? Egentlig ikke det helt tatt. Ja, den I hvert fall veldig mye lysere og I helt tatt mye mindre lukt. Det samme lukta, men det mindre lukta på spisølet. Hva mente du med om nei spisølet jo da bare helt over 15 liter med einelåg etter at vi har tappet ut alt sammen bare for å få ut alt sammen da og tatt det på en egen dunk og gjøre det der. Så det det som de så vidt jeg har skjønt da så gjorde på gårdene så tok de jo og lavde spissøl og noen ganger altså som annen runde og så henter de tok tredje også og fikk et enda tynnere øl og det ble brukt da som slottøl og sånt når jeg skjønte at vi kunne ikke ha fulle folk som drev og fløy rundt og gjorde tungt arbeid. Det gjør vi, Stig Kulling. Det noe annet, altså det til og med annet, noe annet enn de jeg har brygget råøl og vossaøl og for så vidt, og det noe helt annet enn de to typene der altså. Ja, hva synes du om dette her prosjektet her, folkens? Og det som sagt, det I hvert fall ikke siste gangen jeg brygget på den måten her. Og så var det jo, altså det var jo... Jeg hadde jo hjelp av han medbryggeren min, for det ble en del jobb med steiner hit og steiner dit, og alt var jo mer eller mindre manuelt. Så, og det ble et veldig godt ølfusel faktisk. Det altså, dette her kan jeg drikke mer av. Men da tenker jeg tar også avslutter den første direktesendingen min, som gikk første delen av, og så får jeg lære meg også å gjøre det litt mer ordentlig, så hadde jeg faktisk tenkt å kjøre litt mer videoer egentlig. Og så håper jeg at det falt litt I smak. Og da tenker jeg rett og slett sier ha det hvis ikke noen har noen... Ja, prosent solstua, det spisølet på rundt 2%, kanskje under 2% også. Og så det jo litt sånn tradisjonsgreie på dette her, at man skal ikke følge alt for mye med på FGR og OGR og temperaturer og alt I denne her. Det litt av greiene. Henning nevner koppesøren, som står der borte nå I keseren min til karbonering. Og den skal få lov å stå der til I morgen. Så da skal vi få prøve den også. Det også et ganske spennende øl, da. Som ja, hva slags øl skal vi kalle det, Henning? Et slags pale ale med honning og, hva heter det for noe? Hva heter det der sukkergreiene? Med maltrose? Nei, hva heter det? Hjelp meg!
Uansett skal det bli moro også å smake på det. Det var noe som Henning prøvde på en eller annen rockfestival. Golden Ale, kullsaktig, ja. Nei, da skal jeg rett og slett ta oss og avslutte, og så skal jeg ned og så hente litt mer av dette her sånn, fordi det faktisk et jæskelig godt øl. Moro. Takk for meg. Ha det bra, gutta og damer.